når vi kom med tungtvann, så var vi jævla ok. Nå, det har ikke vært gjort noe ordentlig hiphop i Norge. Det har vært mer sånne alternative greier. Ja, ja, altså, på norsk da. Du hadde selvfølgelig Tommy T og de. Og da var det å mestre den A4-hiphopen først da. Og så gjorde vi det, og så har vi begynt å, begynte vi å eksperimentere. Og på den samme tiden så syntes jeg hiphop ble jævla kjedelig. Og vi, Leon Stegen spesielt, begynte å høre mye på dancehall og... Og reggae da, så kanskje er det vi har hørt mest på også. Og i og med at vi spiller jo ute med Ragabalder 50-60 ganger i året, så det er jo naturlig at det kommer med. Men jeg ikke hypp på å gjøre et reggae-album, for å si det sånn. Og den der hiphop-kreia som var når vi kom, den eksisterer jo ikke lenger. Hiphop er jo popmusikk, så hvordan vei du tar det har vel ikke noe... Nå å si, jeg jo like glad i rock også, så jeg vil ikke komme, altså, vi har ikke kjøpt en ny subkultur eller noe sånt, og du vil aldri høre meg sønge om Rastafari eller at, sånne ting. Så, men det elementer vi henter inn, og det, mye av musikken kanskje reggae-basert, men jeg, det jeg gjør fortsatt rapping med, ja, bare med mye mer melodi da, som kanskje hentet fra andre plasser også. Det blir jo en slags premiere da, nå. Ja. Det blir en premiere på, vi har ikke, jeg har ikke gjort en konsert siden vi stod på Parkenfestivalen I Bodø I 2007 med tungtvann. Så det jo en premiere, det det. Og det jo et nytt konsept også, jeg måtte ha med meg liveband på scenen, og kordamer, og ja. Så, gått over et år siden sist da? Ja, det halvandet år siden. Så, har du ikke premierenerver, eller? Jo, klart jeg har premierenerver. Det har jeg jo, men jeg sikker på de låtene vi har, og synes bandet høres bra ut, så egentlig gleder jeg meg mest, mer enn jeg nervøs da, til å få, endelig få gjort det, rett og slett.